Oh, yeah, yeah, yeah. Ask and you shall receive. Dr. Gravy is back. Oh, my days. I'm ready to rock and suck some cock. Helst ikke, helst ikke. Tudelideisan, heisan, heisan, sveisan, og hjertelig velkommen skal du være til en splitter helvetes fette ny video her på min kanal. Og ikke minst, hjertelig velkommen skal du være til en ny episode av Dr. Greve, serien der jeg svarer på dere ser han sine spørsmål. Men faktisk ikke denne gangen. Denne gangen har jeg vært på ung.no og funnet noen, ja, litt pikante spørsmål, blant annet. Så som hele Norges favorittdoktor så skal jeg prøve så godt jeg kan å svare på de her stakkars ungdommene i nød sine spørsmål. Om jeg kan være til hjelp eller ikke, det vet jeg ikke, men jeg skal så sannelig prøve så godt jeg kan. I kjent Dr. Greve-stil, selvfølgelig. Der har jo vært et monumentalt mas om mere Dr. Greve, så det er jo hyggelig å høre at dere setter pris på denne serien. Det har vært snaps, Instagram DMs, Facebook Messenger-meldinger, kommentarer på YouTube, you name it, om at det må komme mer Dr. Greve. Sånn at, ta og pace på en tommel opp på denne videoen hvis du vil se mer. Så skal jeg gjøre så godt jeg kan å oppfylle ønskene deres. Og med det sagt, la oss se og få hjulpe litt folk her. Hei, er det greit å onanere 4 eller mer ganger daglig? 4 ganger bare? Altså, hallo i luken. That's some rookie numbers. Hva i all verdens navn og rike skal det ligne? Det er jo ingenting. Jeg sier som en vis mann en gang sa, når vi var ungdommer, så runka vi så det lukta svidd i hele nabolaget. Så det der, det er alt for lite. Jeg tror ikke jeg overdriver når jeg sier at vi runka 40 ganger om dagen, sånn at her kan du tidoble det uten å være redd for noe. Det som er så fint med onanering er at du selv kan bestemme hvor mye og hvor ofte du skal gjøre det. Så her er det bare å gønne på. Gutta, tøm pungen for alt det er verdt. Og til dere jente, gnukk på den der brøleknappen deres til dere ikke har noe knapp igjen. Kjør på! Her er det ingenting som holder dere tilbake, annet enn skole og middag og jobb og diverse sånne ting selvfølgelig. For hvis runkinga går ut over det, da kan vi begynne å snakke om at du har et problem. Men annet enn det, så er det bare å onanere av all hjertens lyst. Det er sunt, og ikke minst så er det jo godt også. Det er jo kanskje det beste av alt. Hei, jeg har en venn som jeg egentlig liker å være med. Men hun pleier å slå og sparke, og jeg begynner å bli veldig sliten og lei. Hun er veldig gøy å være med, og vi har det ganske gøy sammen og ler mye. Men helt til hun sier noe stygt til meg for å være morsom. Men egentlig blir jeg såret. Jeg vet ikke hvordan jeg kan gjøre noe med det, siden jeg vil ikke miste en venn. Dette høres jo strengt talt ut ikke som en veldig god venn. La oss være ærlige med oss selv. Hadde jeg vært venn med noen, og de hadde drevet og sparket og slått meg og sagt stygge ting til meg, så hadde jeg sagt, reis til helvete. Så kan man heller bruke tida man har til overs på å finne seg en ordentlig god venn. Men hvis du enda har trua på her, venninna di, så må du bare være straight forward og si til henne, vet du hva? Du er en liten drit, og hvis ikke du klarer å oppføre deg, så kommer jeg til å flekke meg til helvete vekk herifra. Vi kan jo faen ikke være venner sånn som du holder på. Og hvis hun da ikke får seg en liten wake-up call og tenker at, ja, vet du hva? Jeg er faktisk en liten drit. Så kan du bare be om å fuck off. Ta et godt gammeldags venne-breakup, og så finner du deg en ordentlig god venn. Venner har man for at man skal ha det bra, og for at de skal være med på å løfte deg som menneske. Ikke trekke deg ned. Det er en veldig god lærdom å ha. Hvis du noen gang har venner rundt deg som du føler trekker deg ned, så er du nødt til å kvitte deg med dem, for det er ikke ordentlige venner. Meng deg med folk som heier på deg, og som vil deg godt. Det er det beste du kan gjøre her i livet. Jeg har mistet en veldig god venn. Jeg var veldig frekk mot henne før, og jeg tenkte ikke over at jeg var frekk. Og nå har hun blokket meg på alle steder, og har ingen måte å kontakte henne. Vi går heller ikke på samme skole, så hun har brutt kontakten, og jeg savner henne veldig. Hvordan skal jeg komme over henne? Tro om dette er venninna til henne i det forrige spørsmålet. Hva skjer med at folk er så dårlige venner? Dette har du jo lagt opp til selv, helt klart og tydelig. Det er klart hun ikke har lyst til å være venn med deg hvis du driver og er frekk mot henne. Da hadde jeg også drevet og blokkert deg alle veier. Jeg liker at hun spør hvordan hun skal komme over henne. Altså, det beste hun kan gjøre i dette tilfellet er jo å gå og be om unnskyldning. Er det så vanskelig, liksom? Da ser du til helvete og flekk deg på denne sykkelen din, og så sykler du hjem til henne, og så banker du på, og så sier du at, vet du hva? Sorry for at jeg var en drit mot deg.
Jeg lover at det aldri skal skje igjen, kan vi please være venner igjen. Fra nå av så har jeg tenkt å behandle deg med respekt. Og hvis ikke du klarer å få deg til å gjøre noe sånt, så er du ikke verdig det vennskapet. Da må du legge det bak deg, og så må du gå videre, og så må du finne noen som du faktisk klarer å oppføre deg med. Det er ikke så mye annet å gjøre enn det. Ta nå oppfør dere, folkens. Hva faen? Hvordan får jeg en kjæreste før jul? Hvorfor er det så viktig å få seg en kjæreste før jul? Er poenget her at du skal ha med deg en kjekkass på familiemiddagen, eller? Mitt beste tips her er jo å drite i hvordan årstid det er. Det er jo ikke sånn at bare fordi det er jul så må du fære å finne deg en kjæreste. Det å finne seg en kjæreste som er verdt å ta vare på, det tar tid. Her skal man bli kjent med folk, og så skal man teste ting. Og så skal man finne ut om man passer i lag. Nei, legg ifra deg det her også om at du skal ha deg kjæreste før jul. Gå på dateren. Nyt livet. Plutselig så dukker det opp noen. Det er som regel ikke noe du bare kan tvinge frem. Og om det nå virkelig er nøden, så finnes det sikkert noen dating-apper eller noe sånt der du kan møte noen og avtale en middag eller whatever. Jeg ønsker deg nå i hvert fall lykke til, og ikke stress. Hei, jeg prøver å få forhuden min bak penishodet litt, men det går aldri. Venner mine og jeg snakket om sånne ting, og jeg må lyge til dem. Føler meg veldig utenfor når det skjer. Hvordan kan jeg få forhuden min til å ikke være så trang? Dæven, det høres jævlig ut egentlig å ha såpass trang forhud at du ikke får trekk den tilbake. Hvordan i all verdens navn skal du runke da, mann? Det der må du jo bare få bukt med en gang. Jeg vet ikke hvor jeg skulle ha gjort av meg hvis ikke jeg kunne ha dregt litt skinn her og der. Her tenker jeg at du bør jo starte med den gode, gamle, solide spenolen. Smør litt rundt forhuden. Og så lar du det virke litt, og så trekker du sakte men sikkert tilbake, men dæven vær forsiktig så ikke du får deg en drift, for dæven det er ondt. Du må for Guds skyld ikke bli for ivrig, så ta den tida du trenger. Og hvis ikke det funker med spenol, prøv med litt nøytral olje, og så prøver du deg frem dag etter dag, tren deg opp litt grann. Funker ikke det? Da er du bare nødt til å komme deg til legen og få snittet opp faenskapet. Tro meg, hvis litt av forhuden må ryke, så må den ryke. Altså, det er verdt å bli sånn halvveis jøde for å få lov til å runke ordentlig. Jeg har et par kompiser som har vært nødt til å fjerne litt av hetta, rett og slett fordi det har vært for trangt. Og det er null stress, sier de. Det er kjempegreier når de først har fått gjort det. Så her er det bare å prøve seg frem, test med spinol, test med litt olje. Gjør det sakte men sikkert, så blir det bra til slutt. Hvis ikke, så er det alltid sin lege som kan hjelpe deg. Det finnes vel også noe sånn kortisonkrem du kan smøre på for å gjøre huden litt mer elastisk. Jeg har trua på det. Dette går seg til. Og før du vet ordet av det, så er du på runkeren igjen som om ingenting har skjedd. Hei, gutt 19, har til tider klø i rumpa, og av og til når jeg tørker meg der etter do, så har det vært røde blodflekker på papiret. Hva kan de være, og hva burde jeg gjøre? Ok, det høres jo litt småskummelt ut. Jeg tror rett og slett at du har kreft i reffholdet, kompis. Neida, jeg også bare slapp helt av. Ta det kulig. Det høres jo ut som et klassisk eksempel på hemorrida. Og det er som regel ikke noe farlig i det hele tatt. Det er bare rett og slett oppsvulmet blodåre som bruker å være i eller rundt anus. Det kan jo være litt irriterende, litt i veien, litt ømt, litt ondt av og til. Og så kan de jo selvfølgelig begynne å blø. Det kan jo selvfølgelig være at du bruker det jævla first price dopapiret som er som sandpapir og revner deg opp innvendig. Hvis du gjør det, så har du rota til problemet ditt akkurat der. Hvis ikke det er det, så fær du på apoteket, får deg en hemoroidekrem, prøver det, funker ikke det, ring legen din. Hei, jeg har hatt sex 4 ganger i dag og lurer på om det er større sjans for å bli gravida selv om jeg går på p-piller og har husket alle dagene. Wow, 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 se på meg, jeg har hatt sex 4 ganger i dag. Snakk om selvskryt. Ok, du som har hatt sex 4 ganger i dag, så lenge du har tatt p-piller så er du ganske godt sikret. Ved mindre enn det er kompisen din selvfølgelig har et eller annet supersæt som bare skyter rett igjennom de her p-pillene. P-pillet er jo ikke 110% sikkert, men det er jo så godt som. Så i morgen skal du om så bare ha 6-8 ganger om du vil. Men ikke kom på ung.no og skryt over hvor mye sex du har neste gang. Hei, jeg har noen små røde prikker på tissen som ikke gjør vondt. Jeg har hatt ubeskyttet sex flere ganger, men med samme person. Jeg lurer på hva det er og hvordan eventuelt blir kvittet, og om det fortsatt er mulig med ubeskyttet sex. Nei, å nei, å nei. Nå har Kibergs klamydian claimet enda et offer. Faen også. Denne karen kan faen ikke ha lenge igjen. Det spørs om han overlever lenge nok til å høre dette svaret en gang. Kibergs klamydian er, så vidt jeg vet, uhelbredelig, så det eneste du kan gjøre i dette tilfellet er å snitte snadden av med det samme.
Hvis ikke så blir det å spre seg opp gjennom hele kroppen, og til slutt så er du en kibergsværing. Og det er verre enn døden. Jeg kødder jo selvfølgelig, men mitt tips til deg, kompis, er å vaske kuken din godt etter at du har hatt sex, eller etter at du har runka, eller uansett, for det her kan være noe slags friksjonsirritasjon etter, ja, onanering, eller mye sex, eller whatever. Så bare vær påpasselig på å vaske den skjettende snadden din etter at du har hatt det. Så skal du se at det der, det går bare gullet godt. Hei, jeg har 1,5... lange hår på ballene, men tissen har ikke begynt å vokse. Et og et halvt langt ballhår. Satan. Jeg ser det for meg, han har bare suttet der og... Der er en... Ja, ok, og en halv. Et og et halvt langt ballhår. Vet du hva, gutten min? Du er 13 år, og du har et og et halvt langt ballhår. Jeg synes du skal være stolt. Ja, det er kanskje bare ett og et halvt, men det er ett og et halvt sterke ballhår. Ta det til deg, vær stolt, og så tar du godt vare på det ene og det halve ballhåret ditt. Kuken er jo ikke så nøye så lenge ballhårene er på stell, synes nå jeg. Herregud, du er jo bare 13 år, du har jo enda masse år på å vokse en god og fin kuk. Og det er jo slett ikke sikkert den blir så mye større. Jeg vet da faen om pilten min er blitt noe større siden jeg var 13 år, liksom. Men den er jo god, den snadden. Det er jo det som betyr noe. Hei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Foreldrene mine er fra Thailand, og jeg ble født i Norge med lillebroren min. Lillebroren min er 9 år. Jeg løg til pappaen min ute, og han ble veldig sur på meg, og han prøvde å slå meg og kalle meg dum og dårlig barn. Mammaen min hjelper meg ikke, og jeg er veldig redd. Det skjer hele tiden, og jeg klarer ikke å bo der mer. Hva skal jeg gjøre? Dette er jo egentlig veldig trasig å lese. Det er jo strengt talt ingen unger som skal ha det sånn her hjemme sitt, uansett hvor de er ifra, uansett hvor de bor. Hjemme så skal man føle seg trygg, det skal være fristedet ditt, og du skal ha det bra. Hvis du har det sånn som den jenta her hjemme, så må du få kontakt med en eller annen som kan hjelpe deg, om det er en lærer, rektor på skolen, en venn, foreldrene til en venn, uansett, politiet om så. Ta kontakt med noen du stoler på, søk hjelp. Det skal ikke være sånn her. Hvis det er sånn at du er redd for foreldrene dine og du ikke har lyst til å være hjemme, så er det noe som er rivruskende galt. Jeg kan ikke si det klart nok, i sånne her situasjoner eller lignende situasjoner, så må du bare få hjelp. Og så håper jeg nå virkelig at det ordner seg for den jenta her, og for dere andre der ute som ikke har det bra hjemme. Hei, jeg liker en gutt i klassen min veldig godt, men han liker en annen jenta. Og jeg tror de er kjærester. Han prater heller ikke med meg, og han prater ofte om henne. Han er bare så søt, men jeg vet ikke hvordan jeg skal stoppe å like han. Jeg vil virkelig stoppe å like han, fordi han liker henne. Han har vært på besøk hos henne, de har vært ute sammen, de snakker kjempe mye på Snapchat, og så videre. Jeg bare greier ikke å stoppe å se på han i klasserommet, og jeg har kjempelyst til å være med han. Når jeg tenker på at han liker henne, blir jeg bare veldig trist. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Den her er litt tricky, for det er jo litt jævlig å gå rundt og være forelsket i noen som egentlig ikke har lyst på deg i det hele tatt. Og jeg tror det eneste rette å gjøre her er å skjønne at jeg tappte denne kampen, han har funnet seg i Anna Bertha. Hvis ikke du tør å gå direkte til en av de her to menneskene og spør om de er i lag, så spør noen av vennene deres, er de faktisk i lag, de her to? Og jeg tror jo det kan være med på å hjelpe deg å komme over denne karen, hvis du får vite at de faktisk er i lag. Det bør i hvert fall være et tegn på å komme seg videre. Eller så kan du være en liten bitch og gå til denne typen du liker, og spre noen falske rykter om den nye kjæresten hans. Si at du så å låne blyanten til en annen fin gutt i klassen. Da kan jeg love deg, da blir det holoi. Og så går du videre til neste person, sprer et tilrykte om henne, til neste person, et tilrykte, og til slutt så er det ingen som syns noe om henne. Er ikke det en god idé? Neida. Det skal du ikke gjøre. Men la oss være ærlig, i 13-årsalderen, tidlig puberteten, da er det vanskelig med de her følelsene, altså. Det er altså sikkert. Ta deg tida til å bli kjent med andre, der kommer vel en eller annen guttjævel som kaprer hjertet ditt etter hvert. Hei, for noen dager siden løp jeg på do i full hast for å ta ut tampongen for å ha det blødd igjennom. Når jeg skulle ta den ut, fant jeg ikke tråden og begynte å lete inn i skjeden, men fant heller ikke tampongen. Veldig sikker på at jeg tok i tampongen før jeg dro. Vil jeg kunne kjenne den hvis den er der, eller kan det være så langt opp at jeg ikke kjenner den? Eller annet spørsmål, er den ikke der, og hva er eventuelt symptomer på at den er der? Vil jeg kjenne den etter hvert, eller gjør det vondt etter hvert, og så videre. Dæven, det må være en jævlig følelse egentlig, å være bombesikker på at man presser inn den her OB-en og bare, ja,
Ja, jeg gjorde det. Og så bare, hvor i faen er den her? Ikke finner man tråden, ikke finner man tampongen, man driver og lirker inn i skjeggbiffen, og ingenting finner man. Ring han Indiana Jones, nå må vi på tokt her. Men en ting jeg er ganske sikker på, denne kjeden er jo ikke så stor at hvis du ikke finner den med fingeren din, så er den nok ikke der. Hvis det nå skulle vise seg at den faktisk er der, så må du jo begynne å lukte død og fordervelse etter et par dager. Du kan jo tenke deg en OB full av morkna mensblod, det må jo lukte han satan selv. Og hvis du nå går et par dager nå og kjenner at det begynner å lukte sildoljefabrikk der, så er det bare å komme deg til legen i en helvetes fart. Hei, har sendt nakenbildet. Er det sjans for at det blir spredt? Har dere tips til hva jeg kan si til folk dersom de spør meg hva som har skjedd om de får det tilsendt? Altså, hvis noen kommer bort til deg og sier, du, kompis, hva er det her for noe? Så sier du, hva det ser ut som at det er? Det er kølla mi. Det er den fine, flotte kølla mi som jeg er stolt over. Hva det gjør om folk ser denne lille snadden din egentlig? Du har ikke noe de ikke har sett før. Samtidig så skjønner jeg godt at det er ubehagelig, men la det være en leksa til å ikke sende nakenbilder, ved mindre du stoler 110% på personen du sender det til. Sånne her ting er en feil man gjør en eneste gang, og så skjer det aldri igjen. Er du så dum at du sender nakenbilder til noen som du ikke stoler på, så får du til helvete bare sette deg og grue deg. Men skulle det nå være sånn at det kommer på avvei, så spør du for Guds skyld mennesker om de kan bare slette det og drite i å se på det. Eventuelt så tar du det videre med politiet. Enkelt og greit. Jeg har slått opp med kjæresten min nå, men han maser hele tiden på at vi skal prøve å få det til å funke. Men jeg vil ikke, og han maser hele tiden. Hva skal jeg gjøre? Da må du bare være 100% klar og tydelig og be han om å flekke seg til helvete vekk derifra. Hvis ikke det hjelper med ord, så må du begynne med handlinger. Kline med bestekompisen hans, eller noe sånt som gjør at han ikke har lyst til å være borti deg igjen. Si at han har liten tiss eller noe sånt. Nei, forresten, stryk det. Det kan gi varige men. Det er jo tross alt den eneste stoltheten vi har, og man kan jo knapt nok være stolt av den så. Er det lov til å sex? Jeg blir sammen med noen nå. Han spør om å pule og sex. Pule og sex. Jeg ser for meg en sånn neandertaler-dude som står der og bare... Pule. Sex. Selvfølgelig er det lov til å pule og sex. Så lenge dere begge er over den seksuelle lavalder, selvfølgelig. Det står at du er 17 år, og så lenge han typen din også er 16 eller over, så er det jo ingenting å tenke på. Da er det bare pule og sex hele dagen lang. Kos dere nå, for faen. Hvor bør man ha sex? Jeg regner med at siden du spør hvor man bør ha sex, så har du ikke hatt så mye sex. Og siden du ikke har hatt så mye sex, så for Guds skyld hold deg på soverommet. Det er oppskrytt å pule på sofaen. Det er oppskrytt å pule i et busskur. Det er oppskrytt å pule i skogen. Senga er god å sove i, og den er minst like god å pule i. Der slipper du å fryse. Der slipper du å ligge og stå i ubehagelige stillinger. Det er bare vinn-vinn. Du kan jo i hvert fall begynne der, og så kan du jobbe deg opp til noe annet spennstige greier. Hvordan forlengere pikk? Hadde man gått inn på login min for, ja, 15 år siden, så hadde jeg sikkert søkt på akkurat det samme. For er det noe 99% av alle gutter ønsker seg, så er det lengre kuk. Men det er det jeg prøver å si til dere gutter nå, at dere skal være stolte av det dere har fått. Du har fått tildelt en av de råeste tingene man kan ha. Bare tenk deg, med snarten din så kan du stå og pisse, du kan runke, du kan fekte med den, og det kan du gjøre om den er 5 cm, eller om den er 50 cm. Vær glad i den, vær stolt. Bruk den for det den er verd. Hvis du har, sånn som meg, fått tildelt en litt mindre penis, så kan du i hvert fall trøste deg med at back in the day, så ville grekerne ha mindre penis. Det ble sett på som pent og pyntelig, og store lem ble sett på som bestialsk. Bær den med stolthet, my man. Har hatt sex mange ganger, men aldri nussa eller klina. Er det rart? Vi er ikke sammen, fordi alle sier det er rart å ikke kline under sex, og alle jeg kjenner har klina. Altså, hvis dere begge ligger der og venter på at den andre skal ta initiativ, noen må jo faktisk gå inn for å gjøre det. Det er jo ikke sånn at det magisk skjer av seg selv. Nå synes jeg du skal ta på deg big girl pantsene, og så skal du kline skikkelig til her, bokstavlig talt. Hvis ikke han der partneren din er mann nok til å gjøre det, så må du være det. Dere kan jo ikke bare ligge der og pjegge og se til hver sin sida. Litt mussing og klining gjør jo sexen mye bedre og mye mer lidenskapelig, så det bør du ikke gå glipp av. Nå tar du styringen, og så eleverer du sexen deres til et helt nytt nivå. Hei, jeg er så redd nå.
Jeg var på Pornhub, og der var det så mange videoer av voksne damer, så jeg skrev «Young girl licking» for å få mer som ligner på meg selv på en måte. Og så fikk jeg varsel om at det var ulovlig. Jeg rakk ikke lese hele varselen en gang før jeg gikk tilbake. Jeg var så redd. Blir søk og adressen min registrert nå, og blir jeg kontaktet av politi? Dette ble jo så feil. Ai, ai, ai. Ja, nå er du i deep shit, altså. Nå blir politiet å komme og banke på og si at... Åja, ok. Så du sitter her og ser på Young Girl Licking? Sorry. Det skal du pinade meg for å angre på. Du kan se på så mye Young Girl Licking du vil i helvete. Nei, det her er nok garantert et eller annet sånn reklamegreier som popper opp på de her pornosiden. Det er lovlig å se på porno i Norge, det er lov å se på Young Girl Licking så lenge det ikke er for young, hvis du skjønner hva jeg mener. Så lenge det her var voksne folk du så på en legit sida, så har du ingenting å være redd for. Du skal bare se på så mye Young Girl Licking som du vil. Hei, noen sendte meg en YouTube-video av en person som skjøt seg selv. Den videoen var ganske forstyrrende. Det sies også at den videoen er hjemsøkt. Jeg er redd og lurer på om noe vil skje med meg, siden det sies jo at videoen er hjemsøkt. Så nå er jeg ganske redd, for jeg er ganske overtroisk. Vær så snill og svar fort, jeg er kjemperedd. Stakkars menneske, han nu pinet meg også vært redd hvis jeg var 13 år og så noen bli skutt i høy og så få beskjed om at videoen er hjemsøkt. Nei, fuck det der. Det er faen ikke rart hun er redd. Jeg var nu pinet meg også litt overtroisk i den alderen der, så jeg hadde sikkert gått på det selv også. Men du skal bare ta oss og roe deg helt ned, for det finnes ikke noe som heter hjemsøkte videoer. Jeg har sett en del videoer av all slags type natur, og jeg kan love deg at det er ikke noen spøkelser som hjemsøker meg i hvert fall. Jeg har vært litt smånervøs noen ganger jeg også, men jeg har nå enda ikke ringt Lili Bendris, så jeg tror det skal gå bra. Ta tida til hjelp, etter hvert så blir det å glemme hele saken, og da er alt gullet godt igjen. Alright, men det var det. Det var det vi hadde tid til for denne gang. Tusen hjertelig takk for at du så på. Har du noen spørsmål, noen problemer eller noe du lurer på, skriv det ned i kommentarfeltet, så blir det kanskje med i neste video. Trykk også tommel opp hvis du vil se mer Dr. Greve. Husk også å trykke abonner om du ikke allerede har gjort det, så ses vi selvfølgelig i neste video. Bye bye!